President, først til taxreformen. Det er jo sånn at i 328 av landets 350 kommuner så gjelder jo ikke den nye drosjereformen. Der er det akkurat som før. Så hvordan kan få det høres ut som det skal bli verre i kommuner som har den samme drosjereformen som hele drosjesystemet som man hadde før, det vet jeg ikke, men det er noe regjeringspartiet egentlig må svare for. MDG har gjort det til en kampsak å slåss mot det største miljøprosjektet som foregår nå, utbyggingen av Ringeriksbanen. Den skal jo kutte reistida til Bergen med en time i den enden, og så en halvtime i den andre enden, og den andre enden nevnte Kristoffer Robin Haug i sitt innlegg. Men hvor mange år skal befolkningen i Hallingdal, på Ringerike og i Bergen måtte vente dersom MDG skal få gjennomslag for sitt krav om at Ringeriksbanen må planlegges fullstendig på nytt og gå via Nittedal? Haug? President, det å kaste gode penger etter dårlige er generelt en lite heldig strategi. Det at det har vært planlagt et lite hensiktsmessig prosjekt, som har vært advart i veldig mange år, spesielt på grunn av den ødeleggende effekten det vil kunne ha på våtmarksområder, er ikke nødvendigvis et bærende argument i seg selv for å fortsette med den utviklingen videre. Ja, selvfølgelig koster det alltid tid og penger å rette opp i feil som er gjort. Det mener vi at vi som politikere er nødt til å stå for, men vi mener at dersom man så fort som mulig kommer i gang med planlegging av en bedre løsning, så vil man kunne få en Ringeriksbane som også står seg i fremtiden, uten for mye tap av planleggingstid. Helleland. President, på midten av 90-tallet så ledet jeg arbeid med fylkesdelplan for Ringeriksbanen i Buskerud fylkeskommune. Nå skrev vi 2021, det er 26 år siden. I mellomtiden så var det et annet vedtak om at Ringeriksbanen skulle gå via Åsa. Det ble skrinlagt, og nå har alle fagmyndigheter, alle politiske partier, stort sett med unntak av MDG, landet på at Ringeriksbanen gjennom Hole er en god løsning. Spørsmålet mitt er, hvis MDG, som er veldig opptatt av å bygge jernbane i Norge, nå hadde hatt flertall til å torpedere det største og viktigste miljøprosjektet og reiseforkortingsprosjektet som finnes på jernbane, ville MDG faktisk skrinlagt hele jernbaneprosjektet Oslo-Bergen, som har vært planlagt i så mange, holdt på å si 100 år, uten å blunke. Haug. President, vi ønsker jo tvert imot å styrke og gjøre prosjektet med Bergensbanen bedre. Det er det som er hele vårt argument, at en løsning om Nittedal vil faktisk fungere bedre, både når man ser på godsavviklingen, men spesielt da når man ser på naturverdiene. Og det er en del av disse faginstansene som Helleland dessverre ikke tar opp. Det er både de som går på utredning av godstransporten, men også de mange faginstansene som har ropt varsku om naturødeleggelsene ved den traséen som mange av partiene ser ut til å støtte i dag. Og som Helleland viser, så er det på ingen måte Miljøpartiet De Grønne som har stått bak de aller fleste av forsinkelsene for denne banen. Det er det andre partier som må ta æren for. Men vi ønsker at dersom man skal gjøre dem på dette prosjektet, så burde det i det minste gjøres om på en mer miljøvennlig måte.